lyd, Rasmus? Jeg klarer meg uten hvis jeg må! Nei, overhovedet ikke! Oi, jo da! Skal vi bytte? Ja. Lukk øynene, det er ingen som ser at dette skjer. Som jeg prøvde å si. Mine damer og nerder! Det er meg på vegne av Norges Racingforbund. En glede av å komme hit til Valhall i kveld for å gi dere to timer med det som er viktigst i verden. Og hva er viktigst i verden? I våre reiser land og strand rundt, så har vi skjønt at det viktigste i verden er det samme som dere har skjønt etter å banka player 2, kjørt juksekode på nettet. Det viktigste i verden er og blir uforpliktende vold! Men i motsetning dere så setter dere ned med noen harddisker på størrelse med et lite land i Sør-Amerika, så tar ikke vi er ikke så smarte som det. Tvert imot, hvis vi har problemer med hverandre, hvis vi virkelig har problemer med hverandre, tar vi på spandexen, kaster all moral til side, går inn i ringen og banker døra til hverandre! Men det er to karer her som må dessverre ha den, for å si det rett ut, unnskyld språket, jævligste jobben i verden. Det er gutta som passer på at det ikke skjer noe skumt her, moderatorene våre, på en måte. Mine damer og herrer, ta imot Svein Etterhøy og Kjetil Reff Olsen, dommerne! Gjenstår nå å stille det viktigste spørsmålet i mitt liv. Er dere klare for god norsk husholdningsvold? Ta imot fra det kalde vest, den flyvende bergenser, Daniel Sebastian! Kan du bare gå bort og gjøre det sitt?
Det var ikke meningen. Jeg slutter nå.
5 minutter. Kom igjen nå! Kom igjen!